forbindelse med rapporten fra antidoping Norge lekket av hashtag jury har vi Brennpunkt valgt å ta ansvar. Et tragisk år avsluttet for internasjonal idrett. Flere dopingavsløringer og forsøk på juks blitt avdekket, og det hele toppet seg da sykkellegenden Lance Armstrong ble fratatt sine 7 Tour de France-titler grunnet mistanke om doping. Dop og juks florerer nemlig også i andre litt særere idretter. Sjakkese Magnus Carlsen var for eksempel en helt vanlig nerd. Heller han valgte å dope seg på en cocktail bestående av syrtek og vitaminmjøler. 12, 3, 4, dronning, C, 5, hvit, bonde på slå, og bam, sjokk, mat! Ja! Sjakk er en idrett! Kunstløp er en fryktelig kjedelig sport. I oktober ble regjerende mannlige olympiske mesteren Ivan Lysacek tatt for juks, da han stod frem som heterofil. Det sendte sjakkbølger gjennom kunstløpmiljøet. Apropos kunstløp, skulle du ønske at du kunne være kona din? Det skulle nok Erik Galefoss også. Før det nordiske mesterskapet i konebæring, fedmeopererte han kona, slik at han fikk 30 kilo mindre å bære på. Det er ikke lov å fedmeoperere så nært opp til en konkurranse, og Galefoss ble fra den retten til å være mennesker for resten av livet. At juks ikke lønner seg, fant også bobkjøreren Shannon White ut, da hun midt i løypa fikk sukkerkick etter å ha drukket en hel pall med Red Bull, deiset ut av første sving, falt i samtlige trær på veien ned, før hun landet med nesa på en godt brukt tursti. Dum, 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 splatt! Skjøtt deg. Red Bull gir det altså ikke vinger. Til slutt skal vi se at også barn tyder bruk av lovlige midler når de konkurrerer. Femåringen Carl Melby Eide kan fikse dårlige sekkeløpe på Uranienborg barneskole, slik at han og kameraten Jonas Olsen kunne dele premien på litt en daimis. Norsk sekkeløpsforbund ser alvorlig på saken, og Melby Eide er bannlyst fra alle 17. mai-aktiviteter frem til saken er tatt opp i tingretten. Jeg heter Jenny Birkeland Nordland. La dette være en påminnelse. Enten du er Petter Nordtug eller jobber i kassa på Coop, hold deg unna juks og dop.